Jeg har akkurat sett på en naturdokumentar på svensk TV om fjellrever i Finland og i grenseområdet mellom Norge og Sverige og Finland. I hvert fall mellom Norge og Finland, da. Og der drev man skulle bygge opp at fjellrevbestanden. Og det er jo bra i seg selv at de gjør det, for det er jo veri, altså fjellreven har vært utrydningstrua, nesten har vært utrydda også i Norge og Finland, og siden tidlig på 2000-tallet tror jeg det var, så nå prøver de å bygge opp at bestanden med å blant annet oppavle fjellrevekull da, på sånne lukka farmer da, som fjellrevfarmer. Men det jeg reagerte på, det er at de skjøt vanlig rev, for det er reven, vanlig rev, den gjør så at, jeg vet ikke om reven tar fjellreven eller noe sånt der, eller om det er fjellreven, nei, reven som skremmer fjellreven unna med sin tilstedeværelse. Men det er i hvert fall å skaut store mengder med rev for å beskytte fjellreven. Og jeg skjønner jo at tanken bak det er god, men når mennesker begynner å drepe en art til fordel for en annen art, da føler jeg vi går ut over det mandat vi har på jordkloden. Vi skal ikke leke Gud. Vi mennesker skal ikke leke Gud og bestemme hvilke arter som skal være myta, hvilke arter som skal ryddes ut, og hvilke arter som skal begrenses. Det er veldig kritisk til, og slik har vi med ulvegreier også, ulvebestanden. Der skal vi også ha en sånn viss antall ulv da, som vi har lov skal godta at vi skal ha. Og har vi over det antallet, så skal vi skjøte ned det overflødige, og det synes jeg er dumt. Det synes jeg vi mennesker bør drive med, for vi eier ikke naturen. Vi mennesker, vi låner nærmest naturen, ta dyra til det på oss da, for det er dyra som var her først, og dyra de har sitt tilhold i skog og fjell og så videre, og jeg synes det blir veldig egoistisk og feil gjort oss folk å gå ut i dyra sin hjemmeomgivelser og skyte dem ned, bare for å holde bestanden nede. For det er ikke vi mennesker som skal bestemme hvor mange dyr det skal være til hver enkelt art. Det er det naturen selv som regulerer, slik jeg ser det. Så jeg mener at vi folk skal liksom ikke drive og kutte ned på bestander, for det begynner å bli for mye til dem og sånn. For det mener jeg at det er de til mennesker som bestemmer. Det er en naturlig del til naturen at bestandene er sånn de er. Det eneste som jeg synes er positivt er at hvis en art er utrydningstrua, så er det positivt at vi folk gjør tiltak for å bevare de få som er at, og for i beste fall bygge opp at den bestanden til den arten da. Men det må ikke skje at vi skyter andre arter for å beskytte den arten vi ønsker mer til, da. For å si det sånn, så eneste gangen vi folk har lov til å skyte dyr, slik jeg ser det, det er når vi er på jakt og skyter dem for å få mat, skaffe oss selv mat. Da føler jeg at det er innenfor å skyte dyr. Vi skal kun skyte til vårt eget bruk, vårt eget matbehov. Vi skal ikke skyte på grunn av sporten og på grunn av moroa, på grunn av leken og på grunn av ren lyst. Vi skal skyte for det vi skal ha mat, og så skal vi ikke skyte for det vi skal utrydde en bestand, for det vi skal ha mer til en annen bestand som en annen utrydde en art, for det vi vil bygge opp at det er en annen art, for det mener jeg at vi skal ikke drive og tulle med, vi skal ikke kødde med naturen, for vi eier ikke naturen slik jeg ser det, og vi skal heller ikke leke Gud som det heter. Naturen, den regulerer seg selv, slik jeg ser det. Vi mennesker skal beholde oss der mennesker har sitt tilhold i byer og tettsteder og rundt omkring. Vi har våre egne plasser å bo ute i villmarka. Der har ikke mennesker noen råderett, slik jeg ser det. Vi skal ikke bestemme og styre hva som skal skje i villmarka, i byer og tettsteder og der det er bebygd. Der er det greit at vi har litt kontroll på ting. Men jeg mener at vi skal bare holde oss for gode til å drive og kødde med arter og nærmest utrydde arter som vi mener er skadelige. Slik som mange mener at reven er, for reven er jo på en måte skadedyr for oss mennesker. Han gjør mye ugagn for mennesker. Men jeg mener at vi likevel ikke har rett til å for eksempel utrydde en revestamme for det vi mener han er ta ulempe for oss selv, og det synes jeg er veldig egoistisk og dumt gjort.
Så sammen med ulven, jeg mener ulven skal få leve og bestå. Og så får vi mennesker beskytte oss selv mot ulven uten å skyte den og ta livet av den. På samme måte som det er med reven da. Og alt det jeg prater om nå, det har jo sitt utgangspunkt i en av dokumentaren jeg så på svensk TV nå, som heter Fjellrevens återkomst. Det var et interessant program, og det var lærerikt, og fjellreven er veldig fin og pen og søt å se på. Men det er også den vanlige reven, og jeg synes ikke at de skal sette den ene arten opp imot den andre. Det gjorde de der, da, men det var også nevnt dette med at på en måte mennesker prioriterer den ene bestanden framfor den andre og griper inn i naturen for å gjøre det slik som vi mennesker mener er rett for oss selv. Da. Så det var nevnt i en bisetning der, der jeg tenkte på gjennom hele programmet, da, som var ikke helt fjernet for den tanken der heller. Men jeg likte rett og slett ikke at den fløy rundt meg, restet rundt meg snøskuter og skaut den ene reven etter den andre. Og så hengte de opp revekroppa på en husvegg og nærmest brukte det som en troféssamling. Det synes jeg rett og slett var kvalmt, altså. Så slik er det.